Så, är vi på nett tillbaka. Och ja, det är ett slags transponent detta, är det inte då? Det ser jag säkert att jag har flyttat klassrum, men det är ju inget problem i och med att detta blir lagt ut på nett. Så själva undervisningen är virtuell, själv om akkurat nu är fysisk. Men som sagt, jag snackar till Tom Sahl. Så jag får inte spørsmål om ting undervegs. Så derfor må altså kommunikasjonen at enda gå via e-post eller forum hvis det finner ut en dag hva hender det finner og kan bruke det. Vi avslutter da før pausen med å si at MRP, materialproduksjonsstyringen, er et DRA-system. Som har fokus på materialstyring. Det dreger da gjennom systemet, komponentene, og da er MRP en tidsplan med komponenter som er der på et bestemt tidspunkt, og brukt på et bestemt tidspunkt, og dermed friere areal for nye komponenter på neste tidspunkt. Så det er altså materialen som går gjennom produksjonssystemet, og er da tidskorrigert med en materialstyringskomponent. Og så kan du si at, som jeg prøvde å si før pause, du kan nå ha et push, eller skubb, eller skiv element i det. Og det kaller vi distribusjonsplan. Det betyr å lage en plan for når skal dette produktet være nær kunden. Nå skal det gå fra lager ut til kunden, og så lager kan det være der det blir produsert, eller et mellomlager som jeg nevnte tidligere. Og det betyr altså at distribusjon pusher ut til kunden der kunden etterspør. Og eksempelet var altså gass, for vi vet at der borte som røyre kommer i land i Islington, er det et nett med røyre som går ut til kunder som sitter og venter på gass. Eller for å si det, som vil være veldig skuffet hvis de ikke får gass, for da fryser de på disse, i disse dager, da det er kaldt i England. Og da kan du si at just in time var en forsøk på å kombinere begge disse her komponentene. Altså de hadde material på plass, på det tidspunktet de skulle ha, laget et ferdig produkt, og så sender de av gårde produkter ut til kunden i transportopplegg, som fungerte som et lager, og teoretisk, og i alle fall optimalt, skulle det være sånn at det ikke hadde behov for lager når det kom fram, for kunden kom og hentet det umiddelbart. Og da er svaret til Godet er at det går an å kombinere disse her og harmonisere de på en måte som gjør at du får behov for mindre lager. For hele poenget med kapittel 4 er å få ned lagerholdskostnadene, lagerholds- eller lagerarealet og lagringstidslengden. Og da går han å bruke den tankegangen på tavla da, og si at her skjer det en produksjon, en stad her borte er det en kunde, gjennom denne her kjea her flyter det material, og den materialutnyttingen skaper verdier. Så det er altså i verdikjeden. Og ifra du starter her, til du er kommet ut her hos kunden, så kan du koble på ulike komponenter som enten skjer i produksjon eller undervegs på delprodusenter, og da kaller det postponement her. Og det du gjør da er altså presser eller sender gjennom her som distribusjon. Så da så står det da jeg altså, at denne prosessen her kan forbedres med MRP, denne her forbedres med DRP, som gjør at du på, la oss si, måndag, kumulerer 5. starter produksjon i løpet av 3 veker, så måndag den 26. er produktet her hos kunden.
Det betyr at de komponentene som skal til for å gjennomføre dette, kallet avrøy- og sterkorderkomponentene, som skal inn i et skip som blir ferdig, det er laget ferdig her ute i løpet av, la oss si, mandag. Så sender du det gjennom et distribusjonssystem, og just in time fra Japan til Europa, tok det 3 veker, og da kommer det ut til kunden. Så at du har da laget et system som sender disse her ferdige produkter, eller nesten ferdige, alt etter om det er postponement inkludert eller ikke, ut til den kunden. Slik at den femte, når de setter seg ned og lager ferdig da produkter, så vet de at 3 veker frem i tid, så kommer det inn den kunden som vil ha det. Da ser du hvorfor Mercedes-Benz ønsker seg en virtuell salgsplass. For det Mercedes-Benz vil, det er å si at jeg lager ikke den bilen jeg, for at jeg vet at jeg har en kunde der ute. Så han går inn på hjemmesiden at Mercedes-Benz er den virtuelle kjøpsplassen, og kjøper en Mercedes-Benz, som de sannsynligvis lager i løpet av en dag. Og hvis han er kunde i Tyskland, så kan han ta bussen til hit og kjøpe den. Men det mest vanlige vil være at Mercedes-Benz sender ut til den nærmeste forhandleren hos der kunden kan gå inn og hente den. Så da trenger de for eksempel å lage den på mandag, og så venter jeg ikke til mandag den 26. men onsdag den 20. får kunden bilen, for han kjøper den virtuelt hos Mercedes-Benz, som er egentlig salgsdag, som kan lage bilen med det samme de har fått inn bestillingen, og så er han hos kunden 2 dager senere. Det kan si mye om det, men det sannsynligvis er det i alle fall garantert at det er en helt ny bil, og det er i alle fall det som kvalitetsmessig er det kunden foretrekker. Ok. Det vi har sagt da, er at dette kan være en forhandler, dette kan være en agent, dette kan være en Mercedes-Benz butikk, hvis de har egne butikker. Så det er opp til Mercedes-Benz å bestemme seg for hva slags kanal jeg skal sende gjennom. Normalt så vil jeg tro at Mercedes-Benz, i alle fall til lokale forhandlere, tilbyr transporten helt fram dit. Men når det normale med tredjeparts- og fjerdepartslogistikk vil jo være at bilprodusenten bare seler den til en som teker seg av bilen fra nå av, og med fjerdepartslogistikk tror jeg du må ha, så teker han av seg av alt sammen til kunden har den, og for eksempel har lånt peng, og forsikrer bilen og hva de måtte gjøre. Mens tredjepartslogistikk betyr rett og slett at transporten her fungerer som lager, og derfor tredjepartslogistikk overtaker en del av logistikken, og det kan du kalle outsourcing om du vil. Kanalkea kan sannsynligvis også være sånn for Mercedes-Benz, men vi vet i alle fall sånn for Apple at de styrer prosessen ifra produktet laget til kunden har fått det. Og hos McDonald's så er det sånn at McDonald's ikke nødvendigvis lager sine produkter i, på en plass, men i alle fall sånn. Og da vil det være sånn at produksjon skjer der det skjer, og det er en McDonald's. Så hvis du passerer i kjøpesenteret i Molde, så ser du en gul M, og det betyr at der er McDonald's. Vil du kjøpe produkt som McDonald's selger, så må du inn i en sånn butikk. Det er ikke selv til andre plasser. Men hvis dette her var Kenya, og det er tulipaner, så kjører de, eller frakter de med fly hit, og hit kan det være boa, og kunden skal ha en tulipanbukett, og den er solgt gjennom en kjede på et senter. Av en enkel grunn, kjeden, for å sikre seg at det er spredt over hele det geografiske aktuelle området, senter for det mest kunder. Som jeg sa, hvis dette er stranda, så vet du hva vi snakker om. Det er pizza. Og den pizzaen som kommer i butikken, den er ikke helt ferdig før du som student
av varmvann i nobben en eller annen plass. Eller det kan være da altså Rema som lager den og seler den, men den er mindre ferdig enn Grandiosa. Og IKEA, møblerne sannsynligvis laget i Litauen, for det jeg vet, Latvia, Estland. Her er kjøpesenteret, og IKEA i dag så må du til Trondheim, men etter kort så slipper du dra så langt. Og det du får ut er altså en flatpakka trekonstruksjon, som du på et eller annet tidspunkt gjør om til en møbel. Et skap. Hvis det er mer enn tre, så kaller du en stol eller en lenestol. Men det du får her, eller her, for her er jo den virtuelle kjøpestaden, mens her er den fysiske, er at han kunden som kjøper enten der, virtuelt, eller her, reelt, fysisk, er fornøyd når han fått ut produktet. Og det han tror da, med postponement, så betyr egentlig å utsette produksjon, er at du får en kunde som produsent. Ikke hele produktet, men dele eller mer eller mindre større dele av produktet. Og det betyr at den kunden som har sett sammen produktet, på et vis teker ansvar for og høgde for og risikoen er at produktet er godt nok, og vil sannsynligvis i mindre grad klage på servicen enn en som kjøper et ferdig produkt. Og det betyr at den kunden som kjøper Mercedes-Benz, er vel lenge mellom hvor gang de kommer igjen, men den som kjøper blomster kommer oftere igjen, og den som kjøper møbler, for eksempel foretrekker å kjøpe det hos IKEA, for det billigere, og ligner designmøbler som kunne kjøpt hos Stokke eller Econes. Men da sparer du peng, og de fleste kunderne er de som ønsker å spare peng. Og så skal du komme til hvordan vet jeg da? Jo, da vet jeg utifra det de hukser av. Tilpassning i en marknad med pris og mengde. Der etterspørselen ser sånn ut. At hvis prisen er høy, så er det få kunder. Så hvis du skal ha et produkt som mange kunder vil kjøpe, så må du selge det billig. Ikke helt rett i den forstand at hvis du klarer å lage et produkt, så gjør det at kunder ikke hopper mellom de ulike delsegmentene sånn. Og sånn, og så videre, så kan du også selge dyrt og billig det samme produktet til de kunder som bruker produktet på samme tid. Og hva lesen vi ser da? Jo, det er hvis du teker fly fra Ålesund til Oslo. Nå er det færre grupper enn det var før, men sannsynligvis er det sånn at her er det en flypassasjer som har betalt 2500 for flyreiser, som du som student som var tidlig ute fikk for 299. Ja, hvorfor betaler han 2005 når du kan få det for 299? Jo, han studenten som sa at det bestilte her, han gjorde det for 3 veker siden. Han her, han oppdaget på ettermiddagen at i morgen tidlig så må jeg være i Oslo, så han gjør det på dagen eller rett før. Så den enkleste måten å dele opp et sånt marked på, og som flyselskapet var veldig flink på hele tiden, er når reiser de, når bestiller de, og når reiser de. Og så har de i tillegg et opplegg som sier at hvis du ikke reiser alene, men plusser på en til, så får du rabatt. Plusser du på enda en til, da kaller du familie med partner og unger, så får du gradvis mindre pris. Så det går an å dele de, for at det du kan si, det er vanligvis ikke lett å gjøre noe med, men det går an å lure systemet. Så når jeg og en kollega var i London for å se Madame Tussaud på søndags morgen, så er det egentlig en himla lang kø på vei inn på Madame Tussaud. Men det har et system som sier at hvis du kommer alene, så står du i den køen, men hvis du kommer mange, så står du i den køen. Den køen der det er mange i, de
må vente lenge. Så egentlig, det å komme inn koster lite, men de bruker lang tid for å komme inn. Der det er mange, så er det færre, for det kommer en og en gruppe, og en gruppe betaler det mye raskere for igjen. Så det vi gjorde var da, for å være i gruppa måtte det være fem. Vi kom tre, som jeg skulle egentlig stå i den køen der. Men så stod det to andre i den køen, eller jeg tror det var tre, en familie med en unge som skulle inn. Så vi slår det sammen, så går vi dit, og så går vi inn. Så det går han av til å lure systemet. Men det er ikke så lett på en flyplass, og så går rundt og spør, skal du, hvis du er på Gardermoen, skal du til Paris med SAS-flyet som går klokka 11, og så slår vi sammen. Det tror jeg de færreste vi kan få til, men får de det til, så gir meg et hint. Men det er det som er hele opplegget her, med å dele det opp i segment, for å få ulike til å betale, at de kan ikke hoppe mellom gruppen, så de må sørge for at de ikke får an. Er det en ny tankegang? Nei. 1844 skrev en fransk ingeniør om hvordan togselskap burde sørge for at de fikk fulgt opp toget sine med ulike kunder. Og det de gjorde var at i lukka vogne kunne fine damer med pene hatter sitte mot å betale en ekstra høy pris. De samme damene kunne selvsagt sitte på en åpen vogn i regn og søla for å ødelegge den fine hatten sin til låg pris, men bare hatten var mer verdt enn det ekstra kostet. Så det var en enkel måte å skilje mellom første, andre og tredje klasse. Så de laget et system der tilbudet var så vidt forskjellig at ingen ville finne på å bytte mellom dem. Så, da er vi snart igjennom. Den siste timen blir litt kortere enn de to andre. Men det er vel sånn at nå er det slutt på godteriet. Eller det er ikke mulighet til å få flere popcorn poppa. For siste posen gikk i forrige pause. Så derfor kommer så langt at man kan si. At modellen som Gordon lager, prøver å gripe over sammenhenger, så gjør at kapittel henger sammen. Og det gjør han i innledningen, der han forklarer hvorfor han lager den modellen som ender her ute, med de seks elementene, sånn. Og det han starter med er en innledning, der han sier at det er en sammenheng mellom de ulike komponentene her. Så det er det viktigste han viser nå i kapittel 1, 2 og 3. Modellen er ikke sånn at han er liksom en god idé som han kaster rundt, men det er utifra det han ser, så er det sånn at det finnes en sånn modelloverbygging. Når vi har prøvd å lage det som en bru, da ser du at her midt på er kundeservice, her er det lager, og her er det transport. Så for å dra den servicen i land, så må du ha både lager på ene siden og transport på den andre siden, som gjør at kunden får det produktet han vil ha på det tidspunktet han vil ha. Så når han står i butikken, hva var han sa, 20. så får han et produkt som er laget her, som ikke trenger lager, eller kan ha lager, som er transportert inn dit, og i løpet av to dager, når du gjør det virtuelt, og sparer lager. Så det er jo en mulighet. Så han prøver å si som så, at just in time var det japanske konseptet, men det er kanskje like mye å hente på postponent, og si som så, at kunden kan være med og lage sluttprodukter. Da ser det sikkert hvorfor ikke Mercedes-Benz tilbyr kunden om å være med og lage sluttprodukter. Ja, det hadde jo sikkert vært artig å komme inn som en av montørene på Mercedes-Benz sitt produksjonsbånd, og for eksempel montert motoren og skrudde den fast, for å være sikker på at den var fast nok til skrudd. Men da føler jeg det litt sånn som når jeg skifter dekk om våren, at har jeg teitere nok til, eller risikerer jeg at når jeg kjører til stund, så begynner jeg plutselig den ene hjulet og går forbi bilen, for jeg har ikke skrudd nok for det. Så jeg tror at Mercedes-Benz sin postponent går rett og slett i å si at la kunden bestemme produktet, så lager jeg det. Mens IKEA sin idé er at jeg lager et ferdig produkt som ikke er ferdig, for jeg lette kunden lager det ferdig, men komponentene har jeg her, og kunden kan selv bestemme når han vil ha det, så jeg trenger ikke MRP for å få det ut. Men jeg trenger DRP for å få det ut. I modellen til Godin er det kundeservice i drivkraften.
det är det som sikrar att du får rätt nog en mer komplex, men i alla fall en mer värdefull och en bättre styrning av det ena elementet i logistik, ja, som är lager. Man ska senare snacka om hur du placerar lagret i förhåll till avstånd mellan producent och konsument. Och då vill vi för exempel i Europa ha ett centrallager, och så vill vi sannsynligtvis i Skandinavien ha ett lager i Köpenhamn. Och så kan du få lov att tänka på det fram till med Tekra. Varför vill du Köpenhamn som lager för Skandinavien? Grunden till att vi tränger lagerplats är att transporten ifrån här till här tar tid. Och du vet inte om kunden är där när det är framme, så du får ha en lagerplats. Och ju mer produkt som ska ut, ju mer lagerplats må du ha. Men huvudidén i presentationen, sånt som jag läser går det, är då att i detta kapitel här så är det lätt att se att den nästa delen som vi ska gå igenom transport må kombineras med lager vissa en önskar att spara sig kostnader. Och kostnaden går på fysisk utformning av ett lager, men och tiden du har brukt för att ha produkter på lager och formen du ska ha på lager, alltså postponement element. Alltså trade-off i Godda är ett försök på att koppla samman tre element i modellen, halvparten av komponenten hvis du ser på det. Och det betyder att det du får till med trade-off är att du både får bättre och sannsynligtvis är säkrad på att kunden får den service du vill ha, och hvis du får fler och säkrare förnöjda kunder, ju mer säljer du. Värdien växer. Så den prövar med modellen och utvidga logistikfokuset och säga att logistik är för exempel hur det fungerar i de olika avdelningarna internt i produktionsupplägget, men också hur viktigt det är att logistiken är sån att produkter kommer raskast möjligt ut till kunden, så han är säker på att han får den kvaliteten han vill ha, och speciellt hvis det är sån att han betalar för kvaliteten. Så det är viktigt att komma fort fram. Och då kallar man det här för vin och Antonov. Så det betyder att vin är dyr. Transporten du då kan påta dig är mycket mer kostnadskrävande, eller kostar mer. Men kunden betalar för allt. Och hvis du lurer på om det är lönsamt, så ser du att det blir inte mindre av det. Det blir mer av det, och så må det vara mer lönsamt. Och det betyder att det han får till i den kopplingen är då att värdien av det du omsätter till de olika kunderna är högre. Och klarar du att dela upp, så kan du klara att hämta ut en större del av värdien och därmed bruka mer resurser på kundeservice. För jag tror att i botten hos han ligger att det går under öka. Ja, det är säkert inte så att du huxar långt i tid, men allra främst här så står det margin. Gå in och check figuren. Det som kan få till med detta system här är att den marginen blir större. Och därmed så kan du tillby kunden mer service. Själv om du är osäker på effekten av det, så vill du alltså kunna framstå som ett serviceorienterat sällskap. Alltså flera kunder, flera förnöjda kunder och flera kunder som betalar mer. Och det betyder då att perspektivet i Godin är kvalitativt. För han säger inte hur många fler kunder, han bara säger att du får fler kunder som bidrar mer till margin. Och så mer och inte mindre, fler och inte färre. Så det är anten eller i kvalitativt logistik. Det är inte nödvändigtvis kvantitativt. Och det mest kvantitativa i Godin är de modellgenomgångarna han har av de olika, och då speciellt just in time. Så hvis det saknar kvantitativ, så räknar jag med att Asmund Olstad ger det där, mens Godin är mer kvalitativt, och det vill säga mer eller mindre, högre eller lågare, flera eller flera och så vidare.
Anten eller, altså. Da er vi i mål denne gangen. Jeg har enda ikke fått noen som helst tilbakemelding, så jeg tror jeg gjør følgende før neste innspilling, for å kalle det, der jeg gjør en avtale med kontaktpersonen på studiet, at nå plukker vi ut 3 selskap. Ekskursjonen kan da umulig bli i februar, men sannsynligvis blir enten i slutten av februar, i beste fall, eller i mars. Men vi må komme oss av gårde før april og før påske, så det betyr at vi må bestemme oss at i løpet av mars har vi en ekskursjon til minst 2, alltid hvor mange som blir med, eller i alle fall 3 selskap på Sunnmøre, og da klarer vi å gjøre i løpet av en dag. Og så kan jeg si at jeg spanderer en ferdig pizza som det varmer opp hjemme etterpå hos en av dere, hvis alle sammen møtes for å dra sammen der de har gjort så langt, eller hver gruppe møtes hjemme og drikker sammen i verste fall for å få ikke avgåret. Men den diskusjonen tenker jeg da med kontaktpersonen. Så takk for i dag, håper jeg har fått lyd på alt. Det er i hvert fall sånn at opptak har fungert, batteriet har vært på, så da slår jeg av.